Hei, av en eller annen grunn er et av de mest spurte spørsmålene mine er om jeg har renset gjøken, og jeg begynner å bli lei av at folk spør, så her får dere svaret. Ja, jeg har renset den flere ganger, og nå renser jeg dem alle sammen, så da håper jeg at dere blir fornøyde og slutter å spørre meg om det spørsmålet. Det er en del stykker å rense her, så kan ta litt grann tid. Dere som har sett meg på Norske Talenter, kjenner sikkert til denne jeg snakket om som var verdt 1000 kroner. Selv om den er verdt 1000 kroner, så trengs den å renses litt av og til opp. Ja. Jeg tror det var faktisk alle. I hvert fall av mine, de andre har blitt brukt såpass lite, så. Og de tilhører ikke meg, eller så. Så, ja, jeg har renset gjøken. Fornøyd.